Ang ano natin, pang premiere. Eto, may tanim ako nito. Eto, wala. Oh, meron din ako nito. Ang ganito ko is tatlong klase. Eto ang wala ako. Itong klase na to ng ano, dahlia. Ayan. At saka ito siya. Ganda niya. Tulog na siya. Kahit hawakan ko, hindi lumilipad. Uy. Ya, chula. May homeless eh. Ayan, ang ganda ng bulaklak, di ba? Uy, keng, keng, keng. Ito pa. May isa pa. Ito pa. Pag ako nakagat niyan, patay ako. Pang premiere lang, pang premiere. Ja, det blir klarer, det venter, jeg kommer. Gaganda ng mga bulaklak. Anong pangalan nito? Ay, naputol na. Wala nang pangalan. Hindi na kita yung pangalan. Ayan. Yung strawberry niya. Ayan. Pang premiere lang natin, guys. Ayan, marami na akong pang premiere. Marami, dalawa lang pala. Ganda ng bulaklak. Walang amoy. Biata! Ja? Vent litt, jeg skal hjelpe deg. Ja, men jeg bare setter frem her. Ok. Ayan. Pang premiere ko lang yan, guys. At ipapakita ko sa inyo yung sinasabi niyang kamote daw to eh. Ewan ko kung anong klaseng kamote to. May kamote bang namumulaklak ng ganito? Kataas? Putet, hindi na alerede doyo. Ja, den er som å grave on. Her er parde. Vær så god. Nei, man graver ikke nå. Jeg har allerede gjort det. Hvorfor vi gjør ikke det? Vær så god. Ja, men det må ta med spade, fordi det sitter mye inne. Men de er spennende. Ja, det er det. Jeg har aldri sett sånn. Nei. Du kan grave bare ta hele og ta til deg hjemme. Skal jeg? Ja. Ja, og så ta den hjemme. Er det potet? Ja, ja. Oi, så god. Ja, så tar du en der. Så ser jeg hva det er, vet du. Men det er ingenting her nå, se. Nei, men det er ikke mye, men... Det er bare ikke mye. Men her, vet du, man må grave, ser du. Det er ikke bare her med spade. Det sitter inne, se. Nei, den må ta ikke sammen. Ok. Du må ta... Fordi det er to forskjellige typer. Det er ingen nå. Se. Oi, forsiktig da. Se, jeg satte deg inn. Hva si? Her er det sikkert. Åh, kjære! Her er det. Du har kjørt en til. Skal jeg gjøre det og holde den da? Jeg liker å holde, jeg liker å gjøre. Hva gjør jeg? Bør gi meg spada. Hva er det? Gi den til meg. Ja. Så holde den. Bare holde den. Så gjør jeg det.
Där blir det inte mer. Vi vet inte. Är bara där som är din. Ja. Då kan bara in här ända. Där. Mm-hmm. Oj! Jag håller fel. Är det grejt? Ja, ta den då. Äntligt. Är det grejt? Ja, vi må gräva inte sån, vi må kasta där, vet du. Eller så gräver vi igen. Sån, varsågod. Håll den så jag kan gräva. Mm-hmm. Bara håll den. Det er noen som må jobbe, og noen kan se og ta på spill. Ikke sant? Ikke nå. Hei, den. Oi, nå får den. Det skjerper bo. Ja. Hvor er det den andre? Den er ikke bra, den ene. Ja. Jag får må ha den ene spade. Jag har inte här, vet du. Jag har hemma. Tror finner du noe? Ingenting nå. Nej, nästa där. Där ser jag Mia mot att dippera. Den är ödelagt. Det är dålig. Det är den som säkert har satt på, vet du. Nej, det är dålig. Som är ödelagt. Mm. Som skicklig. Så är det. Jag är spänt med andra så egentligen man kan... Den är dipp här. Uh-huh. Ta lite med dippare med spade. Den börjar bli... Ruttna. Ruttna. Ta dippare. Lättare till en skatt. Oj, där. Ikke satt mye, vet du, fordi vi spiser ikke så mye poteter. Ja, vi spiser så mye poteter. Jon er veldig glad i poteter. Det er litt grann mer. Oi. Sånn da. Här är lite tår djur. Ha? Det är lite tår djur. Ja. Åh, råttna. Det är ödlack. Ja. Det är vad det är på grund av att det begynner att bli kallna. Ja. Mm. Det här är inte något mer. Där. Det er ikke mye potet. Nei. Nei. Det er nok på tre middag. Ja. Hva er det nå? Her er det bare gress. Ogress. Bare ogress. Der er ikke flere. Neste. Der. Bare den. Men
kan se enda kan være litt grann under. Nei. Nei. Der ser jeg ikke noe. Men vi får se. Jo. Det er noe. Den jorda etter når man setter poteter, så neste år er veldig fint å sette noe annet. Noe annet. Mm. Ikke poteter, nei. Men andre. Mm-hmm. Jeg vet. Åh, oh, så store. Den er fine. Oddlagt. Kaste. Det er veldig lite. I fjor det var så mange på ett sånn. Faen du noe. Ja. Men de tror jeg må vente litt i glanet, fordi de blomster. Det blomster fortsatt. Må vente litt. Mm. Det er ikke, se, det er på lite. Ja. Men de er ikke store. De blir ikke store. Nei. Det er første gang jeg har sett som tomat er potet. Ja, jeg jo. I livet mitt. Så... Jeg ikke satt i fjor alt, fordi jeg hadde flere lokk, vet du. Ja. Men jeg ikke satt alt sammen. Og så det blir veldig fine blomster på de. Se. Ja. Det har vært så litt. Det er så store, egentlig. Se. Ja. Det blir oddlokk. Så tror jeg en til der. Ikke der. Der ja, en. Jeg bare sjekker. Vent litt, ta med deg ro. Ta med ro. Ta med du. Ikke stresse meg, sa Jon. Åh, ja. Håge også si sånn. Ikke stresse. Ta med ro. Vi har tid. Nei, nå finner ikke hun mer, tror jeg. Nei. Nei. Ferdig. Nå er det ferdig. Hallo! Da var det. Kan være så. Ikke så mye. Her er det. Tomat, potet. Patatas. Ito, sabi niya. Kamote din daw to. Ngayon ako nakakita ng ganitong kamote. Tapos ang bulaklak niya, ang ganda. Oh. Oh. Ang bango. Masarap yung bulaklak nga. Kamote siya, ha? Kamote. Ayan. Ayan.